God morgen alle sammen, god morgen fugler små, god morgen. Jeg vil bare si at jeg så. Ikke si det. Jeg så deg i går på gata. Var det jeg som var sommerfugl i vinteren? Og du ga meg et smil. Ja, så du ga meg jo ikke akkurat et smil, vil jeg si, Lisa. Og du ga meg et strengt blikk. Du var pottesur og klikka rundt. Ingen har lyst til å ta i deg. Samme hvor mye du roper, ta på meg.